Kim André, gratulerar med vinst i debutant och inte minst tredje plats i overall. Hur kändes det? Akkurat nå så prøver jeg å få i meg vann og næring og Gøran som coachen min og ikke drikke vann siden i går. Så ser litt fjern ut. Ja, var like for et par ganger på slutten der at jeg hadde trøkket litt og presset litt at da var det relativt tomt, merket jeg. Ja, og sikkert drikker bare 2 liter væske gjennom hele stevnet. Ja, litt mer, 3,5 kanskje til sammen i alt. Totalt væske i dag. Ja, du var klart best form alle sammen. Du så helt rå ut. Tusen takk. Er du glad? Ja, jeg var mest glad nå bare for å få drikke. Du var veldig, veldig nervøs første gangen du skulle ut på scenen. Det var så vidt du hang i sammen. Det var noen store gutter der borte, vet du, Mark og Thomas og... Nei, det er helt utrolig det jeg tenker over det. Det kommer sikkert til å gå litt opp for meg på hotellrommet. Jeg har merket det, bare svettet bare renner her nå. Ja, jeg fikk i meg litt væske nå, så var det bare... Det var helt nydelig. Det var gøy å se deg. Du har gjort en utrolig bra debut i hvert fall. Det ble bedre etter hvert, og fikk roa meg litt, og dere kom og pratet. Og... Det føles litt bedre ute noen andre ganger du var på scenen, eller? Du var ikke så nervøs noen andre ganger? Jeg var ikke så nervøs, det var jeg ikke. Jeg visste bare at Askeland og gutta boys var jo grisebra for dem. De har jo vært med i gamet lenge og har jo liksom fine symmetriske linjer. Og de har liksom, jeg har akkurat startet, ikke sant, med bygging. Nettopp, derfor er det så imponerende. Når du sier det er helt utrolig. Det var bare å gønne på og bare kjøre på ved siden av Askeland og... Prøv å menge meg litt opp med store gutter, og det er kjempetøft. Du gjorde det veldig bra. Tusen takk. Hva blir neste mål nå? Blir det NM til høsten, eller? Det blir NM til høsten, så blir det GP, så blir det NM forhåpentligvis. Jeg skulle egentlig stille i minus 80, men det greide jeg jo ikke. Hvor mye veier du inn på? 82,2, så jeg er tyngst i debutant. Så å tyne meg 2 kilo ned til, det tror jeg ikke hadde gått og vært noe vits. Det har ikke så mye mer å gå på, nå merker jeg. Da tror jeg det hadde vært bakken oppå der i sted. Jeg merket jeg begynte å vingle et par ganger der, at jeg sto bare og måtte bare smile og bare... Om 20 minutter, Kim, så sitter du ned og drikker deg et halvt glass vann. Det var det du så for deg, liksom? Ja, det var bare å komme glise bare av det. Vann. Vann. Nå skal du få kose deg med mat og drikke. Ah, nydelig. Ah. Nå kan virkelig, sånn som Bjørn sier, når jeg får lønn for strevet, så... Det er verdt det nå. Ja. Du ser det bare pipler ut av meg. Jeg så gutta boys, de som vant over meg, og de fleste andre også. Jeg bare drakk masse væske, mye, mye før meg her. Og jeg holdt meg med Gøran og... Han har vært nase med meg på at ikke drekk, så han har jo vært babysitter nå i hele dagen i dag. Så han ble vel litt grint i sted, og begynte å bli litt lei. Jeg var litt lei av det, tror jeg. Så, hva gjeser jeg på det her? Få inn litt væske nå og litt mat. Grattis en gang. Tusen hjertelig takk. Gratulerer, Andreas, med vinsten. Tusen takk. Tredje konkurransen på raken nå. Ja, jeg ble med i Sandefjord også, og jeg meldte meg på rett etter Oslo Grand Prix. Det var ikke planlagt, men jeg er glad for jeg gjorde det. Ja, det skjønner jeg. Ja, det var moro. Nå har du vært med i Fredrikstad, Oslo og nå Sandefjord. Hvordan gikk det i Fredrikstad? Første. Og i Oslo? Fjerde. Og nå vant du? Nå vant jeg. Og jeg meldte meg på. Jeg følte at jeg lå rett under pallplass i Oslo Grand Prix. Jeg så på poenglista at det skilte 5 poeng mellom meg og tredjeplassen, så da... Jeg følte at jeg måtte bare gi meg på 1 poeng i forberedningen, og det er jo ingenting. Du er bare så glad nå. Nå er jeg glad, ja. Og nå sa du også at du har mulighet til å være med i overallen. Ja, han Geir. Med bygging. Ja, Geir nevnte det på formiddagen at Classic-vinneren kunne være med i overallen. Det er litt kult å prøve seg mot den store gutta. Det er moro å se seg selv på line-up med store gutter. Da. Forhåpentligvis, ja, vinneren av tunge er 90. Pluss 90 som er her i dag, så det blir kult. Sånn vektmessig, hvordan ligger du an? Har du mye å gå på for å klare vekta i Classic? 4 kilo. Du har såpass mye? Ja. Så det må bli målet
2015. Och fylla ut ramma? Klassen, ja. Ja. Det kommer inte bli byggen, du kommer hålla dig i klassik eller? I hvert fall så länge jag har den vikt. Ja, jag är för lång, jag väger 180 och så är jag ju 176 och som Thomas Askland liksom är ju väger väl 78 eller 79 eller något sånt, så är det ingen vits. Klassiken tror jag är riktig för mig. Ser väldigt riktigt ut i vart fall. Ja. Ja, det känns riktigt och akkurat nu. Dieten i år i förhåll till i fjol, har du gjort mycket annorlunda eller? I fjol formen din är nog helt annorlunda nu. Ja, i fjol så gjorde jag allt alene. Jag var ju medlem i Hercules. Men gjorde allt själv. Och i år så har Benny Hansen varit på formcheckarna och jag spurte han i slutet av januari om han kunde hjälpa mig och följa upp och sånt. Han var lite skeptisk, men så sa jag är seriös, jag kommer till akkurat som du säger, och sedan dess har det funkat väldigt bra. Och han har justerat maten underveis och troppat upp och ner på karben, och det har skett ting varje lördag, så det har varit bra. Jag har sett förbättring nu för varje konkurrens alltså. Ja. Jag vägde akkurat det samma nu som till Oslo på grammet, 78,3, så men beina har ju då släppt mycket beina. Stor skillnad. Ja, tack. Hur lågt har du legat på kalorierna på det, som på det laveste? På det laveste, jag har, altså vi har ju logi i snitt 2200 kalorier om dagen, men så har vi trappat upp och ner på karben, och akkurat hur mycket kalorier det är på den lave karben, det vet jag inte, men i snitt 2200 har logi på. Någon dag 100 gram karb, andra 200 gram karb, någon andra där, och så vi trappar upp och ner varje dag. Men det är lite ärligt att det är färdigt nu. Ja, nu har det varit 18-19 veckor på diet. Det är länge. Det går ju, och alltså nu är du så rusig alltså nu. Alltså ska jag kombinera det här med jobb och allt socialt då, så inte att jag har haft något socialt liv de sista 3 månaderna, det har jag inte, men med jobb är det viktigt att du har lite energi, och det har inte varit topp det sista liksom, så det blir mer positivt framöver när jag ska spisa lite. Så det blir bra. Gleder meg til det. Nå er det jo sommeren og vår, og mye fint som skjer. Skal du holde god form hele sommeren, eller? Jeg må jo holde litt form, men om jeg går opp til 86, så tror jeg ikke det skader formen, altså. Ser litt friskere ut, for jeg ser jo ikke frisk ut med tynne tryner. Du ser som en leirfange. Masse lykke til nå i overhålen. Ja, tusen takk. Og lykke til videre.